Da skal jeg vise litt grunnleggende GIMP, sånn at dere forstår oppbyggingen. Når man åpner GIMP, så får man et tredelt skjermbilde. Da har du i midten her er arbeidsflaten, der hvor bildene legger seg. Til venstre har du alle verktøyene. Hvis man holder peken inne på et verktøy, så kommer det opp hva det betyr for noen ting. Det finnes utvalgsverktøy. Vi har noen transformeringsverktøy. Det kan være å rotere eller skalere, for eksempel. Det er noen tegne- og skriftverktøy og farge. Og når man trykker på et verktøy, klikker på et av de verktøyene, så kommer de innstillingene til verktøyet opp nedunder der. Dere ser, når jeg klikker, så skifter det vinduet her nede. Det er verktøyene. På toppen har vi en menylinje, og man kan komme til verktøy der også, på samme måte som når man bruker de verktøyene. Til høyre her har vi hvor de viser lag. Det viser vi mer om når vi tar inn et bilde. Da kan vi åpne et bilde. Vise hvordan det ser ut her. Da når man åpner et bilde, tar det litt tid før det åpner. Nå var det et JPEG-bilde som jeg åpnet. Når det da kommer inn i GIMP, så er det en GIMP-fil, og den kan vi ikke bruke på andre steder enn i GIMP. Så når vi er ferdig med bildet, så eksporterer vi den tilbake til JPEG. Men det skal vi ta senere. Da legger seg bildet her. Hvis man har mange bilder oppe, så kan man se at det er forskjellig, så ligger de på rekke her. Man kan switche mellom de enkelt. Da ser dere her til høyre, GIMP er det sånn at man jobber i lag, og da legger seg alle lagene til høyre her. Og det er veldig viktig, for det betyr at man kan tegne og skrive uten å ødelegge utgangsbildet. Det gjør det mye lettere å forandre hvis noen ting blir galt, eller man har lyst til å gjøre om noen ting. Hvis jeg for eksempel skal tegne noe på dette bildet her, så i stedet for å tegne rett på, så kan jeg åpne et nytt lag. Da har du arket her med en liten stjerne. Så klikker man på det. Og så setter man gjennomsiktig. Det passer bra. Det betyr bare at det ikke er noe bakgrunn. Men da ser du, da kommer det opp et til felt her som er blått nå. Det betyr at hvis jeg tegner nå, så jeg da velger for eksempel pennen der, og tegner noen ting oppe her, så ligger det på det laget, og ikke på det bakgrunnen. Og det er litt viktig, fordi at hvis jeg har lyst til å gjøre om det, eller synes at dette ikke ble bra, så i stedet for å begynne å viske og prøve å få det likt på det som var bakgrunnen, så kan jeg bare slette det laget. Sånn. Så tar det litt tid før det forsvinner, men så blir det borte. Så har jeg fortsatt utgangsbildet intakt. Det var alt akkurat nå.